Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Og i dag så skal vi lese litt i Matteusevangeliet. Så skal vi se litt her i kapittel 6. Så skal vi se litt i dag om det her med mat og drikke. Og hvilke løfter Gud har gitt. Så skal vi starte i vers 25. Derfor sier jeg dere, vær ikke bekymret for mat og drikke som dere må ha for å leve, og heller ikke for klærne som kroppen trenger. Er ikke livet mer enn maten og kroppen mer enn klærne? Se på fuglene under himmelen. De sår ikke, de høster ikke og samler ikke i hus, men den far dere har i himmelen gir dem føde likevel. Er ikke dere mer verdt enn de? Hvem av dere kan vel med all sin bekymring legger en eneste alen til sin livslengde. Og hvorfor er dere bekymret for klærne? Se på liljene på marken hvordan de vokser. De arbeider ikke og spinner ikke, men jeg sier dere, selv ikke Salomo i all sin prakt var kledd som en av dem. Når Gud kler gresset på marken så fint, det som står der i dag og kastes i ovnen i morgen, hvor mye mer skal han ikke da kle dere? Så lite tro dere har. Vær altså ikke bekymret og si, hva skal vi spise? Eller hva skal vi drikke? Eller hva skal vi kle oss med? Alt dette er hedningene opptatt av. Men den far dere har i himmelen vet at dere trenger alt dette. Søk først Guds rike og hans rettferdighet. Så skal dere få alt det andre i tillegg. Så vær ikke bekymret for morgendagen. Morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Hver dag har nok med sin egen plan. Så her ser vi at Jesus, han sier at vi skal ikke bekymre oss for hva vi skal spise eller drikke. For Gud som er i himmelen, og Gud som er ånd, han ser hva vi trenger. Så det her det gjelder jo da til hverdags, men også så gjelder det hvis det blir, når det blir tider hvor vi ikke har så mye mat, så vil disse ordene her, de vil bety mye mer enn akkurat nå. For nå i dag så kan vi gå på butikken og kjøpe det vi trenger. Men slik vil det ikke være alltid. Det vil komme en tid da vi vil få mindre mat. Og kanskje ikke mat i hele tatt. Og da er vi nødt til å lese i Guds ord og se hvilke løfter Gud har gitt oss. For dette er ditt testamente ifra Gud. Så i Guds ord, i Bibelen, Så står det hvilke løfter som Gud har gitt deg som menneske. Og da er det meningen at du skal bruke disse løftene i bønn når du ber til Gud. Og nå i dag så skal vi se på noen av disse løftene. Og det er jo da kanskje fordi at man vil forhindre det at folk får panikk, og det at folk begynner å bruke vold. Og bruke ufine metoder når det blir mindre mat, og når det kommer nød. Så det er viktig at vi ikke får panikk, og at vi ikke bruker vold mot andre mennesker for å skaffe oss mat. Eller at vi bruker andre metoder. Vi skal se noe i Salme 33. Skal vi se. Der står det et løfte som Gud har gitt. Og disse løftene som Gud har gitt, dem må jo han da stå til rette for. Så vi skal se noe i Salme 33, vers 19. Vers 18 skal vi lese fra.
Men Herrens øyne hviler på dem som frykter ham og venter på hans miskunn. Så han kan fri dem fra døden og berge dem gjennom hungersnød. Og der har vi et løfte. Så skal vi se i Salme 37, vers 18 og 19. Herren kjenner de redeliges dager. Deres all arv skal vare til evig tid. De blir ikke til skamme i onde tider. I hungerens dager blir de mette. Og det var også et løfte som Gud har gitt til deg. Og disse løftene, de står evig fast. Så når du kommer til himmelen, så vil disse løftene her, de vil fortsatt stå fast. Og vi skal se i ordspråkene i kapittel 10. Der er det også et løfte. Så det er jo da litt viktig at vi går gjennom det her på forhånd, slik at vi unngår at folk får panikk og at folk bruker vold. Og bruke ufine metoder, fordi at de mangler mat. Så i stedet for å gjøre det, så kan man lese i Guds ord, og se hvilke løfter han har gitt. Og det er i kapittel 10, vers 3. Herren lar ikke den rettferdige sulte, men avslår de gudløses krav. Jeg leser en gang til. Det står i ordspråkene, kapittel 10, vers 3. Herren lar ikke den rettferdige sulte, men avslår de gudløses krav. Så det å ta imot frelse, det vil være veldig avgjørende og veldig viktig når man har lite mat eller ingen mat. Og da er det viktig at man tar i bruk de løftene som Gud har gitt. Og som han vil stå til rette ved. Og det står i 2. Korinter, kapittel 1, vers 20. Så står det noe om Guds løfter. For så mange som Guds løfter er, har de fått sitt ja i ham. Derfor sier vi også ved ham vårt amen til Guds ære. Altså, de har fått sitt ja i Kristus. Så Guds løfter og Guds ord, det står til evig fast. Vi skal se noe i Jesaja 40, for å få det bekreftet. Det er helt sikkert noe. I Jesaja kapittel 40. Hør, det er en som roper. Forkynn, jeg spør. Hva skal jeg forkynne? Alle mennesker er som gress. All deres skjønnhet som blomster på marken. Gresset tørker bort og blomstene visner når Herrens ånde blåser på dem. Ja, sannelig, folket er som gress. Gresset tørker bort og blomstene visner. Men ordet fra vår Gud står fast for evig. Så Guds ord, det testamentet som Gud har gitt deg, det vil han stå til rette ved. Altså han vil holde de løftene han har gitt deg. Så det er viktig at vi leser Guds ord og ser hva slags løfter har vi fått. Og i dag så har vi gått gjennom det her med mat. At når det er hungersnød, når det kommer hungersnød over et land, så er det slik at vi har løftet på at vi ikke skal sulte. Og det var det jeg ville si i dag.
Jeg vil takke deg for at du tok deg tid til å høre på denne talen her, og Gud velsigne dere alle sammen.